Jeg skal tåsa om evne åtjar vibbreknar for vevlagsbrøydingen. Jeg heter Liss Mortensen, fra Järfanje. Og jeg halte at det som vi kommer til å høre syndrom nå er at jeg atter og i nekka tog vi det var hørst før i det. Vi tog så om så avvisende drøyvarer, avvirskan, vibbrekne, avtøk og tilleging at disse avvirskaner borter og i 5 flokkar. Og tannflokkeren jeg skal nevne tåse om til vibbrekne. Her avvisende kunne brukes til å hitte etter hvor så vel eller illa at skipan tåler vevelagsbrøydingar. Vibbrekne, og i her som sammenheng noen, av enskon vulnerability, til hvor så utsett en skipan 4 vevelagsbrøydingon, og i hvem mån megnar skipanen av stande måte avleggingen. Til en funksjon av slæ, av vevelagsbrøydingen støtt, og fer av vevelagsbrøydingen som skipan vil 4. Og vibbrekne avhanger av vikvæme til å si hvordan reagerer skipanen på at det brøydingene som henter. Og i hvem mån kan skipanen leie seg til brøydingene. Og man kan si endamålet vi at hitje etter vibbrekne, det kan skal få et innlitt og bedre til å minka eller firebyrja vibbrekne. Kunne vi bruke det innlitt på en konstruktiv måte. Så det er kanskje en annen måte at hitje på nekvært heimon tølen vi da ser fyrre det. Vibbrekne, det 28 avvisar. Det handler om den første balkeren, handler om trygt for vattne, mæte og landbonaie. Og avvisarne, det 6 avvisarne her, det hitje etter hvordan få folk noe eta, hunger, mætframlæsland, hvordan balansera hon, innflottninger, utflottninger, hva prøyseren av mæte og vattne og prøyseren av drekkevannsframlæsle, som til hvordan nekker av tam avvisene som tam avvisene tølene skulle finnes til at rapportera. En annan balker vibbreknar økoskipaner. Vi hørte for løtesøyan om reilistar, der kommer atter her under vibbrekne. Reilistar av planter, reilistar av jord, reilistar av økoskipaner. Her det 4 av oss her. Det ikke etter vibbrekne bygningar, understøv og kjerve, hvordan vibbrekne det for vevlagsbrøydingen. Og ta hikker man kanskje mest etter bygningen og vevun og økjon som i vanta for åmalåpen, skrielåpen og järvanton av tuslånen. Her 2 avvisar. Så gikk man etter folkene som bygger var pastor av uibyggen, hvordan vibbrekjen det for vevlagsbrøydingen. Her 13 avvisar, her man hikker etter ødlomøveligen, helsotrygt og orskoveiting etter rett vatten, byggva deg og i økjon som jo i vanda for järvanton, fatakra døme, fatakra bøylingar, alle møvligen tenker man ikke etter her. Den sørste balkeren til økjer, som vibbrekjen for vevlagsbrøydingen, og her gikk man etter stranda økjen, økjen og vøtten, her 30 avvisar,
Og her har vi tidset han som eiter Odjar. Så leser at avvis i 106, det Odjar vippreknar fire vevlagsbrøydingen. Den eneste titelen Islands Vulnerability to Climate Change. Og man hikker etter hver dater krever hesen avvisen 806, og så vi kommande han fire følger, og her var vi til daterna. Hver dater kunne vi titte etter, hver dater krever avvis i 806, det har vi langt hørt om for det. Alt av det at det krever at man kjenner vuddene av landøkene, noen kan slæ av landøkene der. Det hever omkvarstovan, var dater for det. Matingene til ikke noe som skal matas ofte, ta brøytingar inn i middelen. Men vattenstøv og matingene der har vi torsta landsverk, matar, vattenstøv og vi har eldre matingar eisne. Og ter matingarna, ter skulle letast inn ena from året, årligere matingar. Her et døm fra Hawaii iver hva det for slæ av dato. Man kan umynda seg at man får styra eller får glede av, og man kan si at det så løs for gagne av. Her et kort, interaktivt kort, her man kan zoome inn og ut, etter fra Hawaii, omkring det ene åkken her. Og her kan man hitte etter hvordan høgt, hvis sjåarmalen hakkar, nu har det skrivet 4 sti her, halvan fot, 1 fot, 2 fot, 3 fot, 2 føtter. Hver øker vera ta rakt av hakkande sjåarmala. Og det her var andre ting vi, overflow, brim, erosjon, og en sånn kors av hesson slænen her, kan man umynda seg et øyla godt ambo til Taimon som skulle bygge ut veier og tunnlar, bygningar som skulle standa landet. Og her var nekret han vattenstøvmating som vi hørte har hørt om fyrre det fra landsverk. Her tjej matarar som i gang. Disse tølene har vi bare blek og gjerne kurve, at det ikke gjørs nekka fancy vi, men der viser mye all vattenstøvene i Sørvei og i havnene i Tøyarskeinen fra 2009 til 2024. Og kanskje det viktigaste at det skal nok gjøres for at skilja tølene men det til. Sjåarmalen hakkar, og så har vi finnet vita fra matingen til omkvarvstovene at landet søkker samstundes. En GPS-matar stender på bygningen til omkvarvstovene som viser at førjer søkker årlig 0,6 millimeter om året. Så her vi hakkar årliga näka och landet söker näka. Och det som ofta blir sagt att vattenstøvan hakkar i följen 2 millimeter om året i løtene. Vi tatt en øyla gåa framløv for en liten løt så igjen vi neivar tølen. Men hadde lukket som tar størrelsordene når vi hava at gjøre vi i løtene. Så igjen så vi at alt sjåa vattenstøvmatingarna viser hvordan heimshøvene fløa og at ferien av brøytingene veksande. Og det kanskje nekka av tog som verst at hava i hoa og tøtningar mykje tar man skal hitje etter vipprekne
at det ikke nok at gjøre matingar nu, man må ha en homing av at her matingarna som er gjort der løtene, det kommer brøytingar av tog, at brøytingarna accelererer. Hesa matingarna kanskje genga opp til at brøytingen nu det ferdig helt fram til 2023, allt etter hva for scenario man setter opp, hvordan jeg var brøytingar kan man råkna vi. Så var det en søva i fjallmilen under morgen om at dansker forskare sier at tølene tjåkken fra uskjattene kanningen i Grønlandet visa at disse matingarna er alt for konservative til nejot at hugsa meira vågångt. IPCC har kanskje hugsar, eller teitølene viser om 1 meter, medan de nødje danske tølene sier at brøytingarna kunne bliva så ekvislige helt opp til 30 meter. Og til nejot, og til fram til år 2100, som ikke er så rævla lengt framme. Årsøkene til vattstøvbrøytingarna har vi et eisen i Horsta syndrom i morgen. En stor parster av det kommer av at land og iseren brannar, så meira vatten i havnen. Og det kommer fra at innlands og iseren i Grønland og Antarktis brannar, spekliga hoppa vid, og at jöklar og iser understø i heimen at det er vatten i eisen i enda ut av sjøen. Vatten i haven fyller mer, så kvar som hiten økest, og vi hørte eisen om at her hender stereodynamiske brøytingar som eisen gjør at vattenstøvan brøytest. Her kommer en liten brøyting av at vatten av land vil pumpa ut av skjegg, middelandet grunnvatten. Land hakkar eller søkker, det viser matingarna av omkvarstående. Matingarna vil kalla for isostasi, at land, og i okkara før at landet søkker. Det er ofta lokala brøytingar. Og så må vi eisen minnes til at det er veverhendingar. Det er tuttningar miklar, men det er ikke værande brøytingar. Det er sjåarfall, det er brøytingar av latruste og hatruste, ildvegre, og det er rettla stora brøytingar da veverhendingarna er i gongt. Og en tuttning er mye, det er ikke nok å hitte til mye av vattenstøvene. Man må minnes til å ha rom til der, om man kan kalla det 100-årshendingene som nå får komme oftere, at det er viktig å ha rom for det. Så hvordan vedkommende er dette så fyrfølger? Vi kan godt si at det er kjøtt hakkende sjåarmålet, det vandrer mye gongt for loar og kjær. Så det er ikke tespillet kjøkken som er sånn at hitje etter sånn utlitt noen, hvis en tøl noen som man bare kan umynda seg. Men hvordan vi brukner er følger for hakkende sjåarmala? Sjåarmalen hakkar og følger sjøkka lei 2 millimeter om år i løtene, og så må vi gjøre rom for veverhendingene. Men brøytingene av heimsøvnen genga allsamt sjådere. Og tøtningar mykje er det tog at vi fylgja vi brøytingene. Så gåar dater for det her er tøtningar myklar til å kunne heve i førjen. Utlitene er kanskje 1 meter
möjligt helt upp till 30 meter, vånande, ja, tyvärr det möjligt att det kan bli än högre ganska. Åren år 2100. Så det nejot att täcka sig bröjtingarna vid, tar vi bygga vägar, tunnlar, byggningar och annat som nær vid sjöarmalan. Munnen under sjöartunneln, här sjukhus, eisen nær vid sjöarmalan. Här nekv byggningar runt omkring som till områden att huxa fram efter att det borardikt, att det skilla gott att det blir gjort. Så ser man omtidje, så färjar och avvis i 1820, åtjar vibbräknar för vävlagsbröjtingen. Så kan vi säga att det vi kommande, vill jag säga, för färjar. Avvisar för vibbräknet, det är ett inled som kan brukas till att minka vibbräknet. Så vi tar möjligheten i färjan och måntlas har luttliga ödningar till ikke att bygga oss ut i stora trobläggar. Datorna till avvisa 120 och tök och täpper till tjåkna fraboa. Avvisa 120 ett gott döme, halvdje, ett gott döme i färjan om vibbräkne som kan avmarskas eller fyrbyrjast. Vi att virksemi och bygging när vi sjöarmalan tycker ätligt till bröjtande sjöarmalan. Det är ganska en tutningar mycket tutningar mycket inled att tacka vi från hessen tullen. Så vi hessen så vill jag säga tack för. Ja, Liz, tack för det. Några spurningar till Liz? Ja, stora tack för det. För att formulera det som en konkret anspårning. Jag kunde ängst med hörst hur du också att kanske det kan bli större samstarv mellan vuxna folkene och politiker. Tog att vi tar den risa stora firmon i förrjun som folk flest inte hade en firmon att vi är etterbater. Så vi kunde lärt och låpe feilene til ötlån hinnom om, du forlenner. Ja, men det händer inte. Alltså, så sent som man läser här, vi lära om på i byggenämndene. Det första som fall var att skolan skulle vara boradiker. Det var 2008. Och vi tar vidare om... Alltså, Island har haft fokus på boradikt och klimatbröjtingar så han har fjärsne. Bra i tjån tjåkon. Så jag saknar så öligt att politiker och eisne folk flest vita meira och lusta meira etter vuxendom. Jag vet inte hur man kan få det i lär. Till entlumst nutjaste döme är man vill bygga tjålajkhus för sjöarmalan. Alltså i skilda slett inte. Och eisne att man tolmar till bilen och bojnen väckna utlad och alltså hur kan man få bättre synergi mellan politiker och vuxende? Ja, hatt aldrig en öjla god spurningar. Vånande ett tilltak som vi där går sig ett steg av vännen och att vi de känna eisner etterbater här men de känna två som så tingene vi fela. Ett steg här vid en etterbater och eisner kan man kan göra något vid. Det det som hessen dävren snurr sig om töl, om indikatorer, om hagtöl, att vi gerast mera tillvida om vad säga tölene och hur så kunde vi bruka det och på en skillagård mat.
Yes. Ja, hej. Tusen takk for framlønna. Jeg halte at det faktisk hadde vært rettelig interessant. Og jeg også bare som en sort konkret om til dømes vannstøvna. Altså, et til dømes at vi har stående som skulle teka atlit til kommande verulagsprøvningar der, selja til dømes landsverk og ånder som var av husen og infrakjørvet tatt vi kjørmålen, hvis vi bare teka det her som et dømme. Her det gosser akkurat som de fleste langt kunne teka vi heim og i det. Og det til dømes tøyden nevner om disse hakkande vannstøvna. Altså, sjående akkurat avhånger av time novis någon som och också stanna avhånger av hvordan vi utlader verer, så är så kommande öltna. Men här också man gosser kan säga konkret, det att gosser hvis man hikker etter tog som IPCC kommer vi. Nu minns det inte helt till alla, kanske boi veta bättre, det 40 meter i mil. Av vannstøvbrøydingsene, altså hakkarna som vi det ikke kunne gjøre noe vidt. Vi tar langt frem til verulagsprøvningene, kan man si. Så her det noen ting som vi konkret kunne holde oss til at, man må jo gosser minst dimensionere ut fra tog, kan man si. Så her noen ting som vi langt vidt i det. Og så bare spørningen hvordan står det verulagsprøvningene, så ja, det så synd ringt å si, ja. Det mer politiskt, eisne, passfust. Nå, det var bare en vimmersing.